Og det var først, jeg syntes det var helt meningsløst og arrogant, det der, og helt passet ikke meg i det hele tatt. Så jeg er sivilingeniør i begynnelsen. Men så gjør det aller først, for altså, klokka skal sette i gang timeren, sånn at jeg ikke snakker hull i hodet på dere. Men så har jeg fått et liv i matematikk og statistikk og computer science programmering, som har et rikt liv, men jeg går fremdeles og venter på å kunne få komme i gang med biokjemien igjen. Det er det jeg egentlig skulle. Men vi får se. Da tror jeg må stå her. Så. Syngre det kameraet, hvor du vil få Nei. det. Der er du midt i bildet. Nei, Ja. jeg må bare skulle lese det. Ja, det her kan jeg lese. Så jeg skal oppsummere en biokjemiker 50 år som matematiserende amatør. Så i min aller første jobb i 72, det var etter 68-revolusjonen. Svært mange av oss var ute og skulle redde verden og trodde det var mulig. Og min daværende kone og jeg på vår bryllupsreise nede i Uganda, vi skulle redde Liv. liv. Vi gjorde så godt vi kunne og trykket på våre kjemiske analysatorers knapper. Produserte 16 tall per kornprøve. Og så sa planteforedlerne 'too much data'. Da Reagerte jeg voldsomt emosjonelt, unnskyld, på det, og ble veldig sint. Og tenkte at det må jo være måte på arroganse. Hadde vi jobbet livet av oss? Så jeg vil gjerne finne ut av den gangen hvordan kunne tolke store kjemiske datatabeller. Og dermed så, på en måte, så plumpet jeg ut i matematikk og statistikk og bare ble der. Og jeg har hatt det fint, men det har vært en uphill fight. Og du kan tenke meg det, altså, jeg har vært professor i matematiserende fag på seks universiteter og jobbet som forsker i en masse fagfelt. Og alltid utenfor mitt eget kompetanseområde. Det er ganske slitsomt, altså. Så det er et question of learning by doing. Og jeg er pinlig klar over mine Mange. Min manglende utdannelse, og det er mange andre som også er pinlig klar over. Så jeg er veldig takknemlig for mye hjelp Fra både matematikere, statistikere og EDB-kyndige. Men Men jeg jeg har har også noen kritiske synspunkter synspunkter på matematikkulturene, på statistikkulturene og og på EDB eller på AI-kulturene. De snakker jo ikke noe særlig sammen. sammen. Til Så til min overraskelse, når jeg slår på Google på forsvar svar, så ser jeg at folk har sitert meg 26 000 ganger. Og for meg er det helt ufattelig. Jeg blir jo kjempestolt selv. Men samtidig blir jeg også ganske forferdet. forferdet. Og jeg Fatter fatter ikke hvorfor ikke. hvorfor en biokjemiker som ikke var motivert på matematikk i Ikke det det hele hele tatt, tatt. Hvorfor jeg skulle gjøre dette? Hvorfor kunne ikke matematikerne og statistikerne gjøre det? Hva er det jeg har gjort? Helt elementært, det er det. Helt elementært. Etter hvert så begynte det som en dyd av nødvendighet. Etter hvert så ble det et etisk krav inni meg på at jeg skal aldri bruke noen matematiske kunstintelligensmetoder som ikke også kan utføres ved Gunnars matematikk. Så selve grunnelementene kan man opp... Vi gjorde det i stort grad de første 20 årene med Gunnars matematikk. Etter hvert er det kommet raskere metoder og så videre. Men du kan få alt det vi driver med, kan du få til med Gunnars matematikk. Så er det sånn at det lønner seg. Jeg er ingeniør, da, sånn at det lønner seg, så vidt jeg forstår, å forstå den virkelige verden. Og et aspekt er f.eks. sånne ting som hvorfor er torden skyen sort? Den er hvit over og sort under og grå fra siden. Hvorfor er den det? Og jeg har snakket med forskere og professorer i mange forskjellige fagfelt, og jeg får ganske mange forskjellige svar. Det er ikke åpenbart for alle at det er sånn. Men skal man forstå hvordan man skal modellere det globale klimaet, så må man i hvert fall klare å se inni seg hvorfor en tordensky er sort under og hvit over. Det er ikke rocket science. Det er sunn fornuft.
Jeg sier ikke svaret nå, det kan jeg tenke gjennom. Det er det som aldri har tenkt på det. Men da, når man skal modellere det globale klimaet, her heter det i mine innspill på det som jeg nå forsøker å komme inn. Jeg har vært hos Cicero flere ganger og blitt sparket ut igjen. Akkurat dette punktet her. Men nå tror jeg kanskje det er på inngang. Og det ser nå ut som at det er noe gjort i klimamodellering. Det er jo enorme mengder data etter hvert som kommer der. Og de klimamodellene som brukes, det er fysikere stort sett som har satt opp, det er differentialligninger, svære sett av differentialmekanistiske modeller, kausalmodeller. De er gode, men ikke perfekte. Så når de predikterer hva vær og klima burde ha vært en stund fremover, så kommer jo det vær etterpå, så er det ikke alt passet. Og det kan jo være del av det, er at det er nær kaotiske tilstander, og der det ikke skjer her i verden som kan prediktere. Men det kan også være at det er noe mangler, eller til og med feil, i de klimamodellene. Så hvis man tar vare på lack of fit residualdataene mellom det klimamodellene sier, og det dataene er, og det som klimamodellen ikke beskriver i dag, så får man svære strømmer av ting som burde bare vært i felles sted. Hadde klimamodellen vært perfekt, så hadde det vært i felles sted. Men hvis man da lytter til de strømmene, som om det var en kakofoni av støy etter at man har gjort unna det å skjønne hva et symfoniorkester har stelt. Så det skal egentlig bare suse i serken og en sånn gammel, en og annen som pensjonist som heter og hoste og sånn. Det er det som er igjen i dataene. Men så viser det seg at hvis vi lytter etter såkalte relevante egenverdier og egenvektorer i samvariasjonsmønstrene. Det har vi gode teknikker til i dag. Så du kan se enorme mengder sånne resultater, så kan du lytte, så er det noe mønster, Og da nesten alltid så finner man uventede, men systematiske, statistiske, jeg vet ikke om jeg skal bruke å si det kan, for det er belastet to, men det er for tydelige og pålitelige samvariasjonsmønstre i disse resultatene. Så bruker man det jeg skal snakke om i dag, tolkebar maskinlæring, og ikke black box. Ikke noe annet, takk, tusen takk. Med mindre det er pukka ned. Og så, hvis du finner klare mønster og har klart å tolke dem, skap deg ny kunnskap, lag nye differensialligninger av det som du har funnet og forstått, og så kan du pode det på de gamle differensialligningene, og så har du fått en bedre klimamodell. Så da vil residualene en stund fremover bare være hvit støy og litt sånn hosting på pensjonist. Og så, etter en stund, så viser det kanskje at det trengs enda noe mer. Så gjør vi akkurat det samme en gang til. Så det er en prosess som bare går hele tiden. Så vitenskapsteoretisk er det altså en evig innvarende læring. Det lønner seg altså å forstå. Nå kan jeg bli kvittet. Jeg ser bare halve din egen skjerm. Men i hvert fall det lønner seg å forstå verden. Og her er en, det finnes masse forskjellige metoder, og her er en, nemlig det å forstå vær og klima. Man kan eller forstå lyset, hvordan det føles å være foton. Dagens moderne måleteknikk, en av dem er hyperspektral avbildning. For eksempel, man kan ta et kamera, hyperspektralt kamera, og se på et stykke treverk, et vått stykke treverk. Og da måler man mange bølgende lys i hver piksel. Da får man teknisk stordata, og så kan man bruke tolkbar maskinlæring for det. Og da er det jo sånn at, sånn som jeg ser det, så er det to viktige valideringskriterier i vitenskap. Det ene er at det skal være, konklusjonen din skal være koherente, det vil si det skal være intern validitet, det skal være klare samvariasjonsmønstre i data, du skal ha sett mange, det du tror på, skal du ha sett mange ganger og på mange måter. Da er det i seg selv et signal på at, oi, det her må du være nå. Og det andre er,
at det skal være konkordanse eller ekstern validitet, nemlig altså en klar sammenheng mellom hva du har funnet, eller vi har funnet, og alt det som var kjent allerede. Så det er da de to kriteriene. Og da kan vi anvende dette på et eksempel på dette her. For det var altså en dame ute i fjorden her som reparerte kjøkkenbenken sin. Og hun så falt ned i en furubit, og så tok hun den opp, og så syntes hun det var litt morsomt da. Den hadde ganske sånn rar. Kan dere se det helt at det er refleksen? Nei, jeg kan ikke se den refleksen. Kan dere se det da. Så den hadde et rart mønster, og når man kjørte og forsterket opp, og så etter samvariasjonsmønstrene mellom de 200 bølgelengdene lys i det nærinfrarøde området. Det er jo sånn at nesten alle molekyler, i hvert fall alle organiske molekyler og vann og en rekke uorganiske molekyler, har absorpsjon, lysabsorpsjon, som er det vi kjemikere bruker, blant annet for å måle kvantifiseringen. I dette nærinfrarøde området som ligger rett utenfor det synlige området, mellom infrarødt og det synlige området. Og så i klassisk fysikk blir kalt God's own garbage bin. Don't go there. Fordi at observanssignalene er så brede at hvert stoff har overlapper med andre stoffer. Så du kan ikke ta den der klassiske. Jeg vil ha én variabel som betyr én ting, tusen takk. Og så er det jo mange som heller ikke vil si opp til Black Box og sier «Sucker to me, baby, jeg vil ha masse data og mange ting». Og så trykker vi på knapp, og så ber vi til en eller annen gud, og så håper vi at det går. Et sted midt imellom er det vi gjør på da. Da ser vi på den strømmen av data som musikk, som en harpe med 200 strenger. Og så finner vi tre forskjellige spektrale variasjoner, det vil si altså tre, kanskje en A-moll og en C-dur og en E-septim, hvis noen av dere spiller piano eller gitaren. Så det er altså koherens, det er veldig tydelige signaler. Tre forskjellige måter treverket varierer. Og så ser vi ut at det er korrespondanse her, det er ekstern validitet, og det er klar sammenheng med hva som er kjent allerede. Så det må jo være noe her, men jeg er ikke sikker på hva, det må jeg tilstå. Det er vel mest kvist, men jeg synes jo det er ganske frapperende likevel da. Men så fant vi ut at årsaken til dette her, at det var så trist, det var at tre kom fra Trøndelag. Og da begynte vi å lure på om fungerer naturlovene i Trøndelag. Det publiserte vi da i kjemi, tidsskrift for kjemi i 2010. For det lønner seg nemlig å forstå den virkelige verden. Så vi lurte på om vi kan stole på trønderne, for å forstå trøndere, det ga vi opp. Men det er altså en sørlending, en østlending og en vestlending som lurte på, kan vi stole på trønderne? Og når trønderne skal sjekke karsken, så gjør de det plutselig nok med øynene og ikke med munnen, sier de. Vi har blitt mer og mer i tvil basert på nye detaljerte undersøkelser som ikke er støttet av norsk forskningsråd. Og trønderne påstår, som kjent, at de legger en mynt nederst i kaffekoppen, heller kaffe over til den blir usynlig, og så fortynner de med sprit til den igjen blir synlig. Da er blandingsforholdet perfekt. Og når man gjør det da i en sånn moderne kaffekopp, så kommer vi til at enten ljuger trønderne, eller så fungerer ikke fysikkens lover i trønderne. Men derimot, hvis man tar en fin trøndersk eller bedehus-type porselenskopp, da fungerer naturlovene selv i Trøndelag. Og hvorfor? Men der kan jeg se at nederst her så kan jeg se mynten. Ja, det er ikke der. Det er små nytt å bli ned. Hvorfor er forskjellen? Er det noe som allerede kan si at jeg er forskjellen av dere? Det er veldig enkelt. Det er samme kaffekonsentrasjon i begge, men når koppen vier seg ut, så stiger ikke høyden like mye. Og det betyr at den optiske veilengden, lengden
De stakkars protonene skal reise ned gjennom kaffen og opp igjen, og risikere å bli omformet til varme fordi de treffer en kaffemolekyl, er jo lenger. Da blir det jo selvfølgelig så mørkt at det ikke er synlig lenger. Så brunheten i kaffen er altså kaffestyrken ganger optisk veilengde. Og kaffestyrken, er det proporsjonal med en og optisk veilengde? Ja, i den der rette koppen så er det det. Mens i restkoppen så er det ikke det. Så det var det. Matnyttig matematisk modellering, og dette skrev jeg uten eneste formel, fordi at kjemikere hater jo formler. Mange får bare rulle de ned når det kommer formler. Inklusive det, og jeg har sikkert de dumme. Men det er altså de samme tingene, veldig mye de samme mekanismene, som skjer med klimamodelleringen. Spørsmålet nå er om vi kan stole på menneskene. Jeg er sant ikke sikker. Jeg kommer til at vi kan stole på trønderne. Men ikke mer enn at dere er også mennesker, og jeg kan si om dere kan stole på menneskene. Så global oppvarming er CO2-konsentrasjon i stedet for kaffekonsentrasjon, ganger effektiv optisk veilengde, det vil si hvor langt fotonene skal reise rundt frem og tilbake i atmosfæren, og ned på jorda, ned i bladene, inn i vår hud og ut gjennom godt med fot, og så eventuelt reflekteres ut i verdensrommet. Det er også matnyttig modellering. Det er det. Det er flere ting med konveksjon og sånt også, men det er en av hovedsakene. Og så har vi altså et klimaproblem. Jeg tok meg mange år å erkjenne, jeg synes jeg hadde jo virkelig et ønske om at det ikke var sant. Men jeg tror jeg må erkjenne at det er sant. Et annet spørsmål, det lønner seg å forstå mennesket. Så hvorfor er homo sapiens den eneste menneskeapen med hvite øyeblikker? Alle de andre, gorillaen, orangutangen, bonoboen, chimpansen, de har mørke øyeblikker. Men hvorfor er vi hvite øyeblikker? Det finnes teorier om det, skal ikke si det her, det kan jeg komme til salighet på middagsbordet, men det er ganske interessante teorier på det. Det har med kultur å gjøre, og hva vi trenger i kommunikasjon. Men mer jordnært, hvorfor har noen planter nesten sorte blader? Forslag? Lys absorberes. Hvilket lys absorberes? Alt lys absorberes. For poenget er at i det grønne treet her, så absorberes det ugrønne lyset, det er det røde lyset. Komplementær frem til grønt. Mens når her er det kommet høstfarver, antocyaniner, allerede på sommersiden. Og rød farvestoffer, det absorberer jo at det urøde lyset, altså at det grønne lyset. Så de absorberer det grønne, det røde lyset, de absorberer det grønne lyset, og hva er det? Nothing. Da blir det svart da. Sånn er det. Det er den ene type svarthet vi har. Det er ikke den svartheten som gjør at en fotonsky er svart. Ikke kommer den. Det er en helt annen. Dette er kjemi. Dette er fysikk. Nei, ingenting var med. Men i hvert fall så kan vi se at det lønner seg å forstå virkeligheten. Så skal du si, ja, men slutt å mas. Det skal slutte å mase, men la meg ta sånne ting da. Så hvordan, det var egentlig skygger. Hvordan kan man fjerne skygger? Her er satellittbildet. Hvor jeg ser da en sky som man må skygge. Og så er det en annen sky som denne skyggen. Og så denne skyggen der, for det er en skygge der da. Og det er dalføret her, det er skygge på den ene siden, sol på den andre siden. Hva er det egentlig? Og kan vi bli kvitt der? Ja, det kan vi. Når man har et hyperspektralt kamera, så kan man bare ta differansebildet mellom logaritmen til solens spektrum og den blå himmelens spektrum. Det er differansebildet. Så tar man det som heter linær projeksjon på det. Og da sitter man igjen med et bilde hvor ikke har skygger. Det er egentlig ikke med de som designet den NASA-satelliten. Sånn at det hadde ikke nok bits, så dermed er vi nede på avrundingsseilen her. Så hadde vi hatt flere bits i radioen, så hadde vi kunnet se mer. Men vi tar vare på den skyggen nå, da kan man altså se
strukturen i dataen, strukturen på bakken. Så det, nå, dette bruker vi til forskjellige ting da. Her er en drone som har flyttet over den delen av at hele Sud-Norge blir stadig vekk kartlagt med sånne uforsettale bilder av tre firmaer i Norge. Og vi, Norge har jo verdens beste produsent av uforsettale kameraer, nok elektronikk på Oslo, fenomenale kameraer. Litt dyre, men fenomenale kameraer. Og før spektral så har vi mange grønne lys da, men her kan vi vise det med RGB, for det er det vi mennesker ser. Da ser du forskjellen på før og etter i skjermen. Nå kan vi se for eksempel mye mer av detaljene på veien og sånt, med en gul strip. På Norsk Eimsentral, hvor de er veldig erfarne på dette, de kaster bare de pikselene som er de kjører skygge, de blir kastet. Fordi de ser så veldig annerledes ut. Hvis man bruker fysikkens lover, Bell Lamberts lov, og man skjønner hva som må gjøre, man må ta minuslogaritmen til RGB-signalet fra et vanlig kamera eller til et supersentralt kamera, da er alle fysikkens lover nesten lineære. Når det er lineære til additiv, så kan du jo bare modellere, plukke ut og legge inn akkurat det du vil, og kan gjøre det. Lineære modeller er helt fantastisk. Her er, by the way, å sende noe rundt. Hvor egentlig skal han til slutt. Men her er mine barn. Barnebarn gikk på musikkskole på Prestegården på Vestby, som er der hvor Kaspar Wessel ble født. Kaspar Wessel var bror til Johan Herman Wessel, som var landmåler i Danmark. Og han var den første som publiserte vektoralgebra. Var ikke matematiker, var landmåler, så jeg som bøsseforsker har en viss sympati med ham. Og han gikk, da han hadde gjort det, det endte en avhandling fra 1797. Og når han hadde gjort det, så gikk han tilbake og målte opp Danmark. Det er basis for all kunstig intelligens. Og her er bare et snapshot av Trondheim fra vår egen småsatellitt med et hyperspektralt kamera. Det er, hvis det er lov å miste de bakken, så ser det sånn. Så jeg hadde valget mellom å kjøre de skjermen, for jeg ser her er det typisk. Her ser dere effekt av en sky og en skygge. En sky og en skygge. En sky og en skygge. Det er ikke veldig tydelig her da. Ikke så på det forrige. Men jeg hadde tenkt å presentere det i kveld, men så hadde jeg valget mellom det. Og så det å kjøpe pølser og bananer, jeg skal vise det matematikk, må ha pølser og bananer. Så da valgte jeg pølser og bananer. Ikke begge deler. Men det er ganske kul det jeg synes jeg. Min venn Lars Munch, genetiker og forskningssjef på Karlsberg Forskningssenter mange år, han strøk i matematikk hvert eneste år i gymnasiet og på universitetet, og etter hvert så startet den Europas største gruppe innenfor anvendt matematikk, litt sånn som meg, og fikk dronningens et eller annet samt et eller annet som liten sak der. Og han har lært seg med en Disney-tegner omkring forskjellen mellom holistisk, faktisk, nysgjerrig, oppdagelse, induksjon, og en reduksjonistisk, teoretisk, hypotetisk testende deduksjon, atomistisk måte å tenke på. Og dette er to personlighetstyper, det er to deler av vår bevissthet. Han vil ikke være enig, han sier nok at vi trenger den og ikke den. Jeg mener vi trenger begge deler, men det skal være bevisst at det er to veldig forskjellige ting. Og disse to måtene, den induktive maskinlæringen, kan jeg si, erfaringen, utmyk erfaringen, og den arrogante teoretiseringen om hvordan verden burde ha vært, ja, det er mange akademiske disipliner. No good. Og det, dette har noe med det mattegapet vi har nå. Det er ikke mye vennlighet på tvers av det mattegapet. Vi skal se litt mer på hva det innebærer. Men det er i hvert fall verre enn innovergapet hos de fleste av oss. For mange av oss. Der startet jeg ut. Det var min holdning til matematikk. Men så kom 68, og så kom
begynte å meditere i Japan og begynte å slappe av litt. Og jeg kjente at logikk var ikke alt her i verden. Det var veldig mye å skulle være rundt i mennesker. Og det også, også hvile i, intuisjon. Så det mitt forhold snakker jeg i dag om, det er om kvantitativ intuisjon med etterpåklok logikk. Og det har ført til det som jeg skrev i abstrakt møte i dag, da, at verden kan nok, splittes mellom eksaktikere og omtrentikere. Jeg har jobbet veldig mye i flere omganger, jeg har jobbet veldig mye med psykologer med personlighetstesting for å forstå hvorfor tenker vi så forskjellig i naturvitenskap og matematikk. Også C.P. Snow og de to kulturene jeg har publisert og jobbet veldig mye i filosofi og psykologi og språkvitenskap og så videre. Samme matematikk fra mitt synspunkt, så jeg er like glad sånn sett. Men folk er jo veldig forskjellige, ja. Jeg vil si at eksaktikerne de har klart trangsyn, og omtrentikerne de har uklart visyn. Vi trenger begge deler, men ikke nødvendigvis samtidig. Og alle har litt av det, Men så lenge vi er bevisste, så vet vi kanskje ikke riktig om hvor vi står, og så glemmer vi at det finnes en annen side av oss selv. Noen er eksaktikere på jobb og omtrentikere hjemme, eller omvendt, men vi er egentlig bare samme person, enten vi er på jobb eller hjemme, etter min mening. Og det er mange andre måter å lage en sånn en syntese på. Jeg skal ikke gå inn i alle det. Det finnes en, akkurat som somewhere, anywhere, en populisme og elitisme. Diskusjon er også som aksel, ikke samme aksel, men det ligner litt. Det finnes masse forskjellige måter å beskrive aksjen mellom sentrum-periferi og så videre, trygghet og ikke trygghet. Det er sånn som metodologisk-analysen tar veldig fint. Så jeg kommer en god. Men det samme kan man si om det her for forskjellen mellom eksaktikere og omtrentikere. Men det er ikke så farlig. Det som er farlig er at dette gapet er mellom matematikkens hus og huset til alt mulig annet. Og innenfor matematikkhuset så er det nok flest eksaktikere. Ikke alle, men det er nok flest eksaktikere med bevis for det hele. Og hvis vi bruker veldig mye din kognitive kapasitet på bevis, så har du tilsvarende mindre kapasitet til kreativitet. For eksempel med omsorg, vil jeg forstå. Men som trentikerne, de går for lut og kaldt vann i de tradisjonelle miljøene. Først da jeg kom på teknisk humanitikk, så er jo jeg snakker sånn som jeg snakker nå, ikke sant? Så de som var strengla, de synes ikke noe særlig om mine forelesninger. Sikkert noen av dere som ikke liker det jeg sier nå. Mens de som hadde litt langt hår og spilte gitar og knipset på 2 og 4 og ikke på 1 og 3, de synes jo dette var helt fantastisk. Dette her så har vi jo fått, nå er vi jo stordataklubben etikk, vi er jo 4 professorer, og det kommer studenter fra hele campus, liksom. Av forskjellige grunner kan komme bort til det da. Mens i hus for alt mulig annet, så er det ikke så mange ekspertikere. Noen er det. Men det er veldig mange omtrentikere, inklusive en hippie her og der. Og det er veldig få som klarer å våge det der kunstbygget som går personer her. Og derfor er det noen som er fristet til å putte en black box mellom å tro at vi kan bli bro over mattegapet ved noe slags AI-maskinlæring og slutte å tenke. Ja, og selv om de nå med Inger Strucker, som jeg beundrer stort, hun er kjempedyktig. Men i hennes gruppe så ser jeg til nå etter forskjellige måter å gjøre kunstig intelligens, altså explainable AI. Jeg tror det er tøft. Tough going, fordi at kunstig intelligensparadigme starter ut med en modell som er så svær, og det skal kunne tåle alt mulig annet. Og så lager de 4 ganger så stor som det, og så bruker de noen data til å gå litt ned igjen, så ender de opp med en modell som er så svær. Men for, i hvert fall for tekniske data, så er antall uavhengige kausaliteter relativt lavt som regel. Man fester et kamera, et termisk kamera på veggen som står og ser et eller annet, en maskin, eller man ser på landskapene, satellitt som stadig vekk kommer tilbake, og man får en langsom video. Så er antall uavhengige kausaliteter veldig begrenset. Kanskje 10, kanskje 20, men ikke 30.000, eller 500.000, eller 5 millioner som du har i et moralnett. Så hvordan de da skal komme fra disse 5 millionene og ned til noe som skal tolkes, for det skal vi tolke det som må være ned i dimensjonalitet, så vi kan se for svarte.
Hvis vi starter ut i vår verden og så sier, enten sier vi I know nothing, I know nothing, og så begynner vi å lytte til kakofonien av musikk som kommer fra våre instrumentene, og så sier oi, her var det noe. Og så kommer det en stund til, her var det noe annet også. Oi, jeg skal vise deg hvordan det fungerer mer praktisk. Men i alle fall, vår modell å starte fra null, eller du kan si at ok da, jeg vet allerede det, jeg vet spektret til klorofyll, jeg vet spektret til vann, jeg vet spektret til et eller annet sjelden jordart, eller måtte være for noe. Så jeg behøver ikke å oppdage, og jeg vet om tyngdeloven, jeg trenger ikke å oppdage tyngdeloven. Men bortsett fra det, så er det verden som kommer til oss med overraskelser. Og det som da kommer, det er jo veldig bra, for det er jo grunnen at verden varierer, og det er på grunn av fysikkens lover. Det er naturlover som gjør at verden varierer. Så det skulle bare angre at ikke en datadrevet naturvitenskapelig og teknologisk overvektende datastrøm inneholder fysikken og kjemien. Det skulle bare mangle. Vi må finne den, linearisere modellene slik at vi kan ta det ut som en ting av gangen. Det klarer vi ikke i dag. Så det er noe med da, ikke bare alene, ikke bare med den helt kultur. Er å bygge et bro, eller det får et bro mellom matematikkens hus og huset til alt mulig annet. Det har vi holdt på med 50 år. Og det funker. Men vi er en minority report, for vi er litt tilbakeholdende når det gjelder markedsføring og sånt. Og sånn at vi har ikke maskinlæringens mot til å påstå med åpne øyne at de har finnet opp det og det og det når det har eksistert allerede i en rekke år, bare kanskje noe annet. Så et eksempel. Her har jeg gjort til båten Vannvikan. Da fikk vi en periode, vi hadde sånn et prøveprosjekt der, og bare for å demonstrere det å rette et termisk kamera mot et utstyr i dag, så kjører vi det mot smeltovner, mot svære likrettere, svære koblingsverk, alt som kan tenkes å ha varmgang, eller hvor det er interessant å sjekke at kjølinger fungerer i næringsindustrien, for eksempel. Og med et termisk kamera, så har du i dag så har du 500 000 piksler, det vil si det som har 500 000 termometre som står og gir dette gode data hver sekund. Og det vil da si at hvis noe skjer inni et maskineri, så vil den i tid og rom spre seg, en sprekkdannelse eller en feilfordeling i forbrenningen i motoren, eller skjevheter et eller annet sted, eller kjølevannpumpe som begynner å svikte, eller sånn, så vil det langsomt men sikkert i tid og rom manifestere seg. Da blir det til musikk hos oss. Da blir det til rytmer, til harmonier, til forskyvninger, omtrent som musikere som flytter seg rundt på vann, og fargespiller står og slår takten og beveger seg et eller annet. Alt det der har vi modeller for i dag. Så det står til når det går. Og så, hva som skjer da? Jo, det første som skjer da, her da, skal jeg gå vekk fra mikrofonen, skal jeg snakke ut. Det kommer en evigvarende strøm av sånne termiske bilder. Hva er det da? Og automatisk så har vi da, det var det som jeg kom til Trondheim, så har jeg utviklet et system som hele tiden slurper unna og ser etter nye mønstre i sånn evigvarende strøm av høydimensionelle data. Og så sa mine studenter, jeg sa, men Harald, det er ingen som har det, du må starte å filme. Og så det som skjer da, den står og ser på den strømmen, og så sier den først at, oi, på et tidspunkt her, så sier den, oi, her er en variasjonstype. På et annet tidspunkt, så sier den, oi, her er en til. Og så senere en gang, så sier den, åh, her er en tredje også. Og på et tidspunkt her nå, så kan man da si at, jaha, da har man altså både karakteristikken, altså harmoniene, A-mål og D-dur og en septim der, og så mengden på hvert tidspunkt. Og den datamodellen, det er datamodellen. Og den blir da laget. Og så har vi den, minus den gang den, for den gang den skal være like den. Rytmene ganger harmoniene skal være litt originalmusikken. Da trekker vi på andre, så spør vi her. Hei.
Først sier vi at det kan tenkes å være en fjerne struktur av det. Men hvis ikke, så sier vi bare at dette ser ut til å være noe trykkfeil og noe støy, og så lages den ikke, det bare oppsummeres. Og så får vi etter hvert et bilde av støyen på sensoren. Det kan være greit, for da kan du optimalisere systemet. Men det er liksom kjedelig for det resten. Og da er det sånn at den datamodellen, den har altså rom og tid. Først, her ser man turen over Trondheimsfjorden. Frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake. Altså frem og tilbake, frem og tilbake. Men ser at de bruker mer energi. Varmen er større når de kjører den ene veien enn den andre. For dette var i rushtiden. Og der er det flere som skal til Trondheim enn som skal hjem igjen. Jeg antar at om ettermiddagen så er det omvendt. Og så kan vi se etterpå at her er noe annet som skjer. Og det handler om godt nok, men det er et eller annet med eksosen. Og så den tredje, da er et eller annet eller som har det, du, da mener kjøle, avkjøle, litt for derfor. Men ja, og så kan vi altså se etterpå nye mønstre. Og hvis det da, vi har erfaring fra smeltverksindustrien, at på smeltverksindustrien så har de hatt ofte veldig mange termokoblinger i smeltovnens vei. Disse blir da vært veldig avansert, de blir vist på skjerm på masse kurver på skjermen hos operatørene. De går jo fullstendig i surr. På grunn av de naturlige variasjonene, man tapper ovnen, man fyller ovnen og tapper ovnen. Så det de ikke så, var at det var et eller annet som begynte å gå sånn. Og så smalt det, og så rant det åndeligvis med forhåndelig grads høreslivsutgående der folk. Det gikk bra, men vi fikk dataene, og da hadde de hatt noe sånt, så ville de fått advarsler 2 uker før. Nå kommer hippien inn i veien, fordi at hvis du knipser på 2 og 4 i stedet for 1 og 3, så kan man da si at hvis man hadde en todimensjonell harte, jeg vet ikke om det går an, sekkepipe, de høres som 5 000 er todimensjonelle, men jeg vil altså strenge alle disse pikkene ut som én streng. Det er så mye hardt med mange strenger. Et fordypende, vanvittig masse tangenter. Men der finner man disse i naboen der, og så finner man et eller annet septim. Så her finner man en dimmakkorde eller noe sånt. Og så videre, så fortsetter det. Men det fortsetter ikke uendelig, for etter hvert så har dette systemet stabilisert seg, og så kommer det ikke noe mer. Før et år etterpå når noen begynner å sprekke og så videre. Og så har vi da, kan vi se, den kan vi bruke til å studere kvalifiseringen av energiforbruk, den kan vi begynne å se etter noe rart, en del, hvorfor er den sånn? Og her kan vi se at, oi, her er det et eller annet som har skjedd, og så videre. Og så har vi dekket opp fitt residual, som sier at her er det alt for mye sus i setting. Her må vi ta ned gassen, og gå og sjekke. For det er forbudt nemlig å gå for folk nede i motorrommet selv. Så de var jo veldig happy ved at de fikk dette skjermbildet. De fikk for det første skjermbildet rett og slett, og så fikk de skjermbildet av rekonstruksjonen, hvor vi hadde trukket fra støyen, hvor vi har altså harmonier som kommer, musikken, den tar ut det som er systematisk, mens det tilfeldige feilene, det ligger igjen, som jeg sa, den som er statistisk. Så i normal tilstand så ser det sånn ut. Men så i en abnorm tilstand så ser vi på et tidspunkt dette bildet, mens det vil rekonstruere fra den modellen som tar fram opp de naturlige variasjonene. Så ser det sånn ut. Da ser det lekkert fint. Og da er det akkurat som det er en liten brannbil et eller annet sted. Svak, mens du sitter og hører på en Trondheims symfoniorkester. Og da er det på tide å reagere. Mens, så det er for operatørene. For forskerne, for ekspertene, så kan de altså ta den samme modellen, offline eller online, så kan de plotte masse forskjellige turer frem og tilbake over Trondheimsfjorden. Og da ser de etter hvert at det er en drift et eller annet sted her. Vi skal se i retning av, altså den retningen, det er det bildet, og den retningen det er det bildet. Så, jo, det er altså en økning på det punktet der. Det blir varmere og varmere. Det kan ikke jeg si noe om, men du må de gå inn og spørre deg. Hva er det for noe?
Så jeg mener da at dette viser stor databasert maskinlæring, som er kunnskapsgenererende istedenfor black box. Det er punkt én. Punkt to er hvis vi da går over til igjen, det hyperspektrale kameraet jeg snakket om, men på en litt annen profesjonell måte. Vår kollega på Ås, de tok et eneste stykke treverk og fuktet det, og så fulgte de tørkeprosessen. Tørking av vann er en enormt energikrevende prosess, ekstremt viktig av en rekke grunner i mineralogi, biologi, alt som har bygd lagt gulv med fuktig planker, vet hva det betyr, osv. Så dette kameraet her er ikke noe stort kamera, men det har nå iallfall 2 millioner piksler. Og så fulgte de dette her på 150 tidspunkter, hvert 50 minutt eller sånt i løpet av en natt. De startet ut som vått som mørkt, og som ble til asfalt lyst av den tørken. Og det ble jo også mens papirfølelsen spytter du på papir, det blir det mørkt. Det er pga. lysspredningen som endrer seg. Så har du 150 tidspunkter, og så er det da 159 bølgelengder på hver av piksene. Og da sitter du igjen med 5,6 ganger 10 oppi de tiende lysmålinger per tre stykker. Og det var ett stykke. Og dette kunne man ha montert helt rutinemessig i industrien eller på St. Olav eller Rolf. Og sånn blir det nå etter hvert. Hver gang Hypso-satellitten eller de forskjellige satellittene med hyperspektrale kameraer fra NASA og ESA og så passerer både Ukraina og oss, så genereres enorme mengder data. Og ESA, sjefen i ESA var i Norge og snakket om at han var ekstremt bekymra for den energien som bare skal gå til å lagre alle disse dataene. Vi kan snakke om at det klogger alt internett i Europa hvis man skal begynne å bruke disse dataene. Og det er det som er hanken. Men vår modell, vår undervannsmodell, hvor vi har altså lært, jeg kan ikke gå inn i detalj på det nå, men altså vi linjerer det bra fra Kaspar Wessel, så har vi altså lært å skille fysikk og kjemi, Lamberts lov og Weers lov, lysspredning og lysabsorpsjon, på en sånn måte. Den var relativt god multiplikativt, men det er veldig enkelt modell. Går kjemperaskt, det er bare en progresjon. Og da har vi altså fått, i stedet for å ha ti oppi de tiende avlesninger på det lille stykket, så fikk vi ti oppi de syvende, altså en faktor på ca. 1000. Eller på 5000 kompresjon. Og så er det tolket på komprimert form. Så du behøver ikke som JPEG, du må liksom dekomprimere og så tolke det. Du kan bare tolke det sånn som det ligger. Men du kan også mest rekonstruere, for det gjorde vi jo på styrehuset på Trondheim Oslo 2. Dette har vi holdt på med i 30-40-50 år. Dette vet vi funker. Vi har bare ikke hatt så store datamengder, men algebraen er akkurat den samme. Så den tolkbare maskinlæringen, den skilte altså fysikk fra kjemi, for det første. Lysbrytning fra, altså lysspredning, partikkelstørrelse fra kjemi, altså vanninnholdsendringen. Og den avdekket, når vi begynte å se nærmere på hva den hadde funnet av ukjente ting. Fordi den er tolkbar, så oppdaget vi, lo and behold, den hadde funnet veldig klare forskjeller mellom fritt og bundet vann i treverket. Og ved nærmere ettertanke så er det jo klart. For vi vet jo det at fritt vann går veldig fort og tørker ut, og bundet vann tar mye, mye, mye lengre tid. Så nå har vi involvert et lite prosjekt hvor vi skal se om vi kan få gjøre noe med treverket slik at mer av det bundne vannet blir fritt vann. Men det får vi se. Det kan vi ikke snakke om. Men iallfall, her har vi altså en både kunnskaps- og stordatabasert maskinlæring som er kunnskapsgenererende. Så teknisk big data, for eksempel disse tre stykker, ga altså masse, masse lysmålinger. Fysikken er relativt godt, ikke noe komplett, men relativt godt nok til å kunne kjøre approksimasjon. Relativt enkel å modellere, linjær algebra, Kaspar Wessel, universmatematikk. Bare man kan litt linjær algebra og litt statistikk, og det er jo ikke alle som liker det. Vi skal komme tilbake til det. Men altså, måten vi gjør det på i hybridmodellering vår først,
så får vi disse spektrene. Her er spektret til vått og tørt. Vått treverk og tørt treverk får noen få utvalgte piksler. Man ser lysledningen, og man ser lysabsorbansen, man ser vannutspektret. Mye vann der, og mye mindre vann der. Det er tørket selvfølgelig. Ikke alt. Det er alltid noen bunnet vann igjen. Og små nyanser her er da om det er fritt eller bunnet vann. Så kjører vi først det som kalles Extended Multiplicative Signal Correction, som er en metode jeg har utviklet på tidlig 80-tallet. For da modellerer vi de kjente spektrene. Vi legger på et typisk gjennomsnittsspektrum. Vi legger på en flat baseline, en rett linje, så legger vi på et spektrum av farvestoffer som av og til akkumuleres. Og så legger vi inn spektret til vann i kranen. Og da får vi ut, så hver piksel blir da projisert på den modellen, så vi får big data inn. Det er ikke alt vi skjønner, men vi skjønner i hvert fall det. Og da får vi kunnskapsdrevet modellering som gir oss den rommelige og tidsmessige utviklingen av nyspredning, grunnlinje, nivå, bølgeavhengig grunnlinje, farvestoff, det skal ligge konstant, og det gjør det, og vann, altså vann. Og det kan vi da lage i differensialligninger direkte fra kamera. Men så, mine herrer og damer, så er jo ikke det en god nok modell, det var bare noe vi holdt for å fornese oss at dette er en approksimasjon. Da tar vi residualene derfra, og lytter som mondvannmusikk, og finner tre nye harmonier og rytmer. Altså, her er vanntoppen, så det vil da si i området for vanntoppen, så er det sånn differensespektra, og det er veldig karakteristisk for når en topp har forskjøvet seg. Det vil altså si at fritt og bunnet vann. Når vi så gikk inn etterpå og så plottet kinetikken på dette, så kunne vi jo si, ja, selvfølgelig. Dette vannet kom ut som et kanontempo. Disse her kom ut, krevde 10 ganger så mye energi for å komme ut. Men igjen kunne vi få den rolige fordelingen, tidsfordelingen, og så kunne vi lage differensialligninger der. Så da fikk vi altså rett fra et kamera, kunne vi lage mekanistiske differensialligninger av bekjente og ubekjente fenomener. Det er tolkbarmaskin. Så tolkbarmaskin der. Er det ok, Lars? Vi fant altså 8 klanger som beskrev 99,8% av variansen i alle disse rådata. En mattegape, altså, som er hver en kilogape, det står i veien på veldig mange. Og folk tror det er veldig vanskelig, men jeg forsøker å fortelle det. Når jeg kan klare det, så kan de fleste klare det, altså. Men jeg er mye matematiker. Jeg liker matematikk, og jeg har stor sans for de som har respekt for matematikk. Men jeg har ikke stor sans for de som er arrogante og snobbete rundt matematikk. Det er noe helt annet. Så nå skal vi i gang med food science, for jeg er her da food scientist. Her er en banan, og der er en banan formet datasky. Og da vil en tradisjonalist, en eksaktiker, vil si... Det er ulært. For å bruke litt der, for min matematikk handler om etterstrekninger. Kan du ikke bruke lineære modeller på ulineære bananer? Global. Watch me. Min algoritme driver nå og finner den største egenverdien til så kommer igjen eksaktikeren og sier, ja, men den er jo krom. So what? Jeg gjør en ny bare. Sånn. Nå har jeg kjørt samme algoritmen en gang til. 90 grader. Nå er det ikke mye igjen som ikke er blitt modellert. Og da er det sånn at størrelsen
av den lengderetningen. Det er den første. Den beskriver mest nøyaktig systemet. Og så kommer krumningen i tilfellet her. Nesmus. Og så er det noe svart. Så det er bare tilfeldig støy. Dette kunne vært et 500.000 dimensjonelt termisk kamera, for eksempel. Bilde. Så det er i 500.000 dimensjonelle rommet så ser det sånn ut. Akkurat sånn ser det ut. Da holder det med to. Ta de to Første. det er det optimale. Kanskje tre. Dermed så har vi gjort at bananen opp til flak boomerang, som du kan tegne på papir uten å miste noe særlig informasjon. Det Det er er litt litt nærmere nærmere den det som som holder holder. på at du må ha én dimensjon til. Man kan ikke bare Jeg sitte sitter og og spille spiller i i C-dur. C-dur. Du må ha en F-dur også, liksom. Men Bortsett bortsett fra fra det, det, så så er er det det samme samme musikken. musikken. Og Den den kan kan altså da brukes. Så det er Så altså oppsummering av hva vi lærte om fotoner. Har du sånn filter mye foton? Ja, for det første vil jeg ta en ting til, forresten. Det vil jeg fortelle at dette tar mye av det samme som sigmoiden og ReLU-aspektet i et neuralnett i dag. De bruker veldig kompliserte systemer. Ikke veldig komplisert, men det gjør at det er veldig vanskelig å tolke et neuralnett, fordi de går på død og liv av noe som fanger opp linearitet. Det gjør de på denne måten her. Har vi noe mer, så for all del så tar vi logaritmen av en banan som blir en hel brett, så da trenger vi bare én istedenfor Istedenfor to. to. Men Men før før man tar logaritmen til den bananen, så trenger man to. så Så. Men det andre er at i tillegg til denne bananen, det er en følelsesforsker. Så kan kan det det jo jo være være at at under noen omstendigheter omstendigheter står det opp en annen type data som er formet som en julepølse. Nå vet jeg hva som skjer, ikke sant? Men jeg har sett det før. Vi har sett det før. Nå kjører vi algoritmen. Og siden det algoritmen egentlig har gjort, det er å starte ut og si I know nothing. Men så går den liksom gjetter seg frem, og så finner den kanskje den største retning. Nå kan jeg jo diskutere om det er den største. Hva sabla kom denne her? Men nok om det. Og så tar den andre, som jeg må stikke her da, Storfan, da. Sånn. Og da har jeg et rett inn i et koordinatsystem som har laget en bomberang av pølser også. Men Men det det kan kan godt være at de ligger, én ligger sånn, og én ligger sånn i et felles rom. Og da vil det være veldig dumt å modellere det og det i samme modell. Så det vi da gjør, er å bare snitte det rommet i to. Så lager vi en modell der som er veldig enkel, og en modell der som er veldig enkel. Begge er tolkbare. Og da får man altså mulighet til å bygge veldig kompliserte systemer. Oi, jeg er litt over tiden, sier Kan jeg få et par minutter til? Og det gjør da den andre delen som er mystikken i neuralnettet, nemlig at du splitter rommet opp noe her, noe her, noe her. Det gjør jo at når du da får alt det i én modell, så blir det vanvittig komplisert. Mens vi lager hierarkier av modeller i stedet, som er tolkbare hver for seg. Så har vi noen oversiktsmodeller til å begynne med. Ja, så da begynner det å nærme seg litt grann slutt her. Jeg tror vi trenger altså både eksaktikere og omtrentikere. Vi trenger det klare trosynet, logikken, og vi trenger det uklare vidsynet, intuisjonen, kreativiteten. Det er to slags gode folk. Og nå til sammen så gir dette kunnskapsbasert, kunnskapsgenererende maskinlæring. Altså Det kaller kvantitativ intuisjon. med knallhard statistisk validering, så ikke vi skyter oss selv i foten. Kryss av. Det Det tok tok 30 30 år før folkene kom i gang med det. De andre stakkars statistikere, de må jo få hjerteinfarkt Og så ser man hva som skjedde i AI. og Og dette dette har hadde jo de funnet i i 40-50 år. De 30-40 lærte år. jo bare vi bare kopierte Men dette kan altså brukes til praktisk bruk og tolkning av tekniske stordata. Ikke alle slags stordata. det er for de tekniske typene stordata som kommer fra systemer som har begrenset Kompleksitet. Begrenset antall
kausalitet. Så egentlig bare ganske kort si at det er veldig enkel matematikk jeg har brukt. Enkel linær algebra, enkel statistikk, kausalitet, t-test, helt intuitivt med grafikk. Enkel fysikk, blir alle beskrevet når det gjelder fotoner. Enkel programmering, vektorer og matriser, Kaspar-Wesen og grafikk der også. Og det har gitt opphav til en del teknikker som jeg har vært med å utvikle en del av disse teknikkene, og det er derfor folk siterer meg på det. Og jeg er fremdeles egentlig ganske skuffet og irritert over at ikke man har tenkt å se det over det. Men frem til år 1900 så handlet jo, hvis jeg er matematiker så kan dere korrigere meg, men frem til år 1900 så handlet jo matematikk om å oppdage egenskaper over verden, gjerne koblet til oppdage egenskaper både i det abstrakte, men også i som hadde noe med verden med etterkanter med, som da endte sitt liv på, som mange i for seg da, kanskje jeg også, god løs, på sin sykerside. Men før det så hadde han oppdaget dette, eller hadde oppfunnet konseptet om uendeligheter, og uendelig mange uendeligheter. Og fra det tidspunkt så gikk matematikken over fra oppdaget til oppfinnet. Og da ble det teologi, da visste man noen nye aksjoner, og så skulle man jobbe med disse aksjoner, altså disse aksjoner, disse aksjoner, og så videre. Jeg sier ikke at alt er dumt, men det jeg sier er at de andre ble koblet helt av. Så en måte å skaffe seg fiender for meg er jo å si det som jeg alltid tenker, og det er at matematikk er for viktig til å bli matematikk. Jeg mener jo ikke det, men jeg synes det er alt for mye akademisk høflighet, og alt for lite akademisk vennlighet, og gjensidig respekt og nysgjerrighet. Så jeg ønsker å være akademisk velmenende, vennlig, men uhøflig. Det tror jeg skal slutte på dag. Takk for at jeg ikke har kverket meg hit i hvert fall. Mange takk, Gerald. Ja, det er litt svarlig her. Vi fikk en ekstra snubletråd med det kameraet her. Det er litt svarlig. Skal vi ta noen spørsmål fra salen? Kan vi ta skjultene? Det er det som står i veien for maten, selvfølgelig. Vi har banan, og så har jeg pølse. Kortus. Du har havnet på teknisk kriminalitet. Ja. Og har etablert teorier, stordata. Ja. Er det flere som følger etter deg nå som... Ja, vi har jo blitt fiender også, både Kongsberg-gruppen og Nord. Og har blitt rart på for professorater som NTNU har gått inn og overtatt etter hvert. Og sykehuset Østfold har betalt med det. En livsutstilling og et Oslo-firma som heter Kamo, som startet den Ørnskremler, som kommer til å se et Ørnskremler-program som jeg startet i 81, og som i fjor ble solgt et amerikansk firma, dessverre. Som er min kollega og gamle doktor, altså to kollegaer, ja, slags han er også da. Men det var jo, jeg må bare si det ene ting om kubernetikken, det er jo et fantastisk vennlykket institutt som jeg tenker på, for en bøtte prosent og har god økonomi, og det er utrolig hyggelige folk og veldig flotte prosjekter. De er veldig pragmatiske, de er gode i matematikk, men de er pragmatiske i det at de har et Kalman-filter med tilsvarende som gjør at uansett om deres mekanistiske modeller, eller det de kaller black box, ikke med AIS black box, men som bare som reaksjonsmodeller, AR-modeller. Uansett om de er riktige eller gale, så har de en egen mekanisme som ser på de reservalene. Etter et reserval ser de, oi, sier de. Og så tilbakekobler de, slik at de får svingt seg inn på veien. Så hvis en redningshelikopter står og skal stå stille i luften, det kommer sidevind, så kommer helikopteret sånn selvfølgelig. Men da merker sensoren i helikopteret det, og så sier de, ja, da er vi guffet på den andre veien. Det er pragmatikk i tidsdomener. De er helt elendige, de var helt elendige på å håndtere 10.000 dimensjonelle inputvariabler. De var sablet å gå i tid. Mitt favoritt geometrien
Det var helt elendig tidsdomene for oss av tider. Det var sånn som polaroidkameraer. Som vi tok bilder av, så se på den, og se på den, og se på den, og det går sånn tid her. Vi hater differlinjer. Men vi var veldig gode på 10.000 og 100.000 dimensjonelle rom, og så lyttet til svære orkestre. Så de to sammen er ganske interessant. Så det er stor data og kybernetikk miljø, som jeg er, nå er jeg pensjonist, det er jo en etterfølger som kjører det, men jeg er veldig stolt av det som Morten Breivik og jeg fikk i gang der, og det kommer jo studenter fra hele campus, og det er åpenbart at det er behov for det. Det er ikke alle som er fascinert av Macbox, det siste du nyser i kunstig intelligens. Men vi sier ikke nei til kunstig intelligens, og ikke på som helst noen måte. Det er bare det overkill, og det har en kjempepris å betale, og manglende kostbarhet. Vanskelig å vite om det fungerer i fremtiden, fordi man har klem på samplingen av treningsdataene, lang optimaliseringstid, helt fremmedgjørende. Men det kan i hendene på gode folk kan gi fantastiske resultater. Det er ikke noe feil i paradigmen av modellene, men det er feil i markedsføringen. Det vi forsøker å gjøre er å få litt utmyk, men litt sånn utydelig og litt sleivete, men den profesjonelle, kommersielle måte, akademisk måte, dette er jo rigid mathematics, alt det jeg har snakket om. Det er ingenting slopp i dette vi har snakket om. Men det er ikke noe visst å komme her med slopp i den eksakte matematikken. Og det er også intuitivt. Og det intuitive er akkurat like viktig som bevisene. Så det er en komplett bakke som vi skal også utvinne til gøy, som vi har allerede noe som er samlet på. Synes jeg. Spørsmål om skole? Nei. Det så sånn ut. Jeg vil gjerne kritikk. Det betyr vel at de venter på maten. Jeg tror det. Men så har vi en forelesergave, men den har vi jo allerede fått. Og så har vi bestemt at alle skal få den boka, men helt blodferskt kommer ut på mandag. Så alle kan få den her igjen, men det er god. Så alle får den når vi går hjem i utgangen. Ikke for å evaluere, men alle får. Nå skal jeg bare spille helt til slutt. Det er ikke noe lyreslått. Du skal bare illustrere hva en harmoni er. Og hva en du vet. Jeg kodet jo. Jeg kommer med en spillefilm for Hollywood. Vi jobbet med Wall Street, med Michael Douglas, i 7 år. Der er det sånn at de ville serier hvor aktørene beveger seg. I tillegg til å forandre farver. Men det er det jeg bare snakket om å forandre farver. Og kjemisk sammensetning. Hvis de også flytter på seg, så er det jo helvete løst. For da må du jobbe med både abscissen og ordinaten. Men det er sånn, det er harmonier, styggdyr er det for mine. Men så, hvis jeg kommer, så har jeg rukket på seg, for eksempel. Det flytter hele parken seg. Og det er det som er idle-modellering. Og det er det som gjør at vi fikk noen fantastiske kompresjonsrater på spillefilm. Men vi var ikke ute, vi hadde ikke datakraft nok. Så det er derfor at firma heter Idle Modellering. Og fordi det er sånn verden er. Verden har systematikk i måten den forandrer og flytter på seg. Og verden har systematikk i måten at måten farver og egenskaper forandrer seg. Sånn er det verden.